tineglas. Sandkorna streimer og gren, jamt og trutt, utan stans, og teller timer, dager og år fra livet mitt. Ja, kvar vart livet av? Kva var meninga med det heile? Kva med alle draumane og lengten som bleikna og svann med tida, åra og ein rutinefylt forpliktande kvardag? Inga kraft i væra kan vende timeglaset mitt, så jeg kan leve livet mitt en gang til. Medan sandkorna streimer og tida ennå finnes, må jeg forsona meg med mitt levde liv, prøve å forstå, akseptere lagnaden som jeg fikk. Så kan jeg forhåpningsfullt, uten otte, finne frem reisepasset til det ukjente landet. Vent på meg! Vent på meg, roper den lille. Ikke gå så fort. Vent på meg, sier den voksne. Ikke løp så fort. Vi venter sammen. Og mens tiden går, løper den sammen med oss. Tid. Ordet tid gir tanker om tidsbegrep. Fanget i en virkelighet, undres hvilken virkelighet. Kjenne på tidens muligheter og lys. Dager kommer og går. Tiden kan lege dype sår. Hører uttrykk som et barn av vår tid. Tæret av tidens tann. Gå ikke ut på dypt vann. Tidspress er et svært velkjent begrep. Tiden setter sine spor. Tanker kommer og gror. Det er visst alltid en tid for alt, sies det. Det er kanskje det. Eller kanskje er det ikke det. Jeg har ikke tid. Jeg har ikke tid til mere. Klokka er 3:10. Jeg legger hurtig fra meg skrivesakene og løper hjem. Det er jeg som bestemmer, roper skrivesakene etter meg. Det er jeg som bestemmer om du har tid til å skrive mer. I sinne kaster hun hele alfabetet etter meg, og jeg må løpe om kapp med bokstavene hele veien hjem. På hjørnet av det fjerde verset smeller det saftig. Jeg begynner å halte også, og blør fra et kutt i høyre legget. Et kutt fra en sylkvass setning jeg har snublet i mange ganger tidligere også. Jeg har ikke tid. Jeg har ikke tid. Tida. Tida er ei elve som renn og renn, uten ende. Bare ei ørlita stund er vi med på reisa, som gjenger bølgedaler når elva er stri, og sumtid glir i rolige svinger når elva nærast står stille. Ingen kan velge når elva tek en med på færa, og ingen veit når elva legger en natt som driver langs breida. Tida renner og renn, uten kjelde og uten munning. Sola ris og ho glar. Liv ser dagsens ljos, og liv kveldar. Ei ørlita stund strekker vi oss mot ljoset og medmenneskelig varme, før nattestilla og rimfrosten tek oss i famn, og tida ikke lenger er til for oss. Å løfte blikket. I noen dager nå har det vært plussgrader og litt fuktig vær, men i går kom kulden, og med kulden kom rimet. Og med rimet ble alt plutselig så mye lysere. Faren min elsket å se på månens lys i mørket, særlig om vinteren, for da skinte det så vakkert ned på snøen. Han pleide å gå ut i bare tøflene, og så sto han der i kulden og all snøen og tittet opp på himmelen. Du burde gå ut og se,
minner han meg på. Det fullmåne I kveld. Han på det fineste nå, vet du. Pappa har rett. Utenfor, ute, står fullmånen I kullen og lyser rett over hustaket mitt. I bare tøflene står jeg I rime og titter opp og minnes min far som på denne tiden pleide å stå slik med løftet blikk for å nyte det vakre lyset fra himmelen. Det desember og adventstid. En tid til forventning om at noe godt skal skje. Og mens vi venter, det fint å løfte blikket litt. Løfte det opp mot noe som så mye større enn oss her nede. Tid. Tar vi oss tid til å ha tid? Til å føle på tiden? Og være til stede I tiden? Fingre leker over taster. Mennesker haster. Mange digitale tastetrykk. Hvor varme håndtrykk? Over nettbrett møtes øyne. Ser vi inn I andres øyne? Kjenner vi fysisk nærvær? Kjenner vi tidens nærvær? Føle tidens vind. Danse med tidens vind. Kinn mot kinn og med et åpent sinn. Tid. Tid en stor, en kjempestor strikk. En strikk som strekkes, og som holder evigheten trygt sammen, samtidig som hele universet utvider seg. Din tanke akkurat nå en linedanser som lett løper fram og tilbake på denne strikken vi kaller tid. En linedanser som ser klart for seg OL på Lillehammer, som var I 1994, og I neste nu like tydelig kan se Oddvar Brå på TV, som brakk staven I 1982 I Holmenkollen. Vær så god, Håkon. Morgendagen. Du skal få en dag I morgen. Det var Prøysens vakre ord. Men det slukker ikke sorgen slik vi håper det og tror. Hver en morgen vil opprinne først når solen stiger opp. Ingen blanke ark å finne som kan føre oss til topp. Ingen morgendagen finnes. Det gjør dagen kun I dag. Ingen ekstra tid kan vinnes. Det livets ubehag. La oss glede oss I nuet. Det tiden som vi har. Ingen fremtiden har skuet. Bruk den tiden som vi har. Håkon klar, og nå vil han lese et dikt til oss. Ventetid. Nå det midt I adventtid. Hva venter vi så på? Jeg knappest tror at det han som I en krybbe lå. De fleste av oss venter nok på noen dagers fri. Fra arbeid fra gavemas I denne julestri. I julesangen synger vi om fred på denne jord. Det kan vi synge alle vi som går til dekket bord. Men hva med alle mennesker som lider sult og nød, og lever I et ufritt land foruten daglig brød? La advent bli en tenketid hvor alle yter litt. Da gleder vi en ukjent venn for det som vi har gitt. Må alle som har overflod, av overfloen gi, det en bønn til alle oss I denne førjulstid. Takk skal du ha.